alt på si. Tredje vers. En og to. Ja, nå står jeg her på øving sammen med Buvik Sommerlag. Og hva er dere øver til? Det er julekonserten vår som er 29. november. Og du er? Jeg er leder for Buvik Sommerlag. Hva heter jeg for? Lasse. Lasse, og du er? Jeg er Heidi, og jeg er bare veldig engasjert. Marita, og jeg er også veldig engasjert. Hvor mange ganger har dere hatt den januarkonserten før? Dette blir tredje gangen vi arrangerer for oss selv. Så det begynner å bli som tradisjon? Ja, det blir det. Da har vi jo i utgangspunktet rekruttert. Det var det som var planen vår, så vi var en 12-13 stykker i 2016. Og så fant vi ut hva gjør vi, og så startet vi her julekoret. Altså vi skulle liksom bli et stort julekor i Skøyen kommune som skulle, ja, så vi prøvde å få rekruttert folk da, og da har vi jo faktisk fått folk fra Heimdal og Romerslia, Melhus. Det er jo folk fra flere kommuner faktisk som er med å synge. Så er det noen som er med bare hvert år på prosjektet også da, som ikke har tida hele året. Så bare synge julesanger? Ja. Ja, så det er litt artig. Hvordan har oppmøtet på publikum vært forrige årene da? Det var overraskende og veldig populært, faktisk. Det er jo julekonsert eller adventskonsert de fleste kommer på å høre på for å få julestemmen. Ja. Startet med én konsert første året, så har vi to konserter i fjor. Og full kirke. Full kirke. Men det blir én i år? To i år. Det blir to i år også. Den første konserten kan jo småbarnsfamilier eventuelt komme på, fordi den er ikke så sen. Og så kan voksne komme, hvis de vil, på en litt sånn... Ja, vi kaller det middagskonsert, vi da. Ja. Nesten middagskonsert. Nesten middagskonsert. Ja. Yes, da bruker jeg lykke til med øvinga og med julekonsertene. Adventskonserten. Adventskonsert. Yes. Velkommen. Shall I play for you, ba-da-ba-ba?